Hej alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Skru på undertekst før du begynner å se på denne videoen. Takk! Verktøyene du trenger for å bytte. Ikke gå glipp av våre nye interessante videoer. Bare husk å klikke på abonner-knappen og bjelle-ikonet. Vi legger ut nye videoer hver uke. Se beskrivelsen nedenfor for lenke til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Er du interessert i produktet? Du finner alle linker i beskrivelsen. We'll be right back.
For mer informasjon, sjekk beskrivelsen under videoen. Hjelp oss å bli bedre. Legg igjen en kommentar. Takk for at du så på. Skriv i kommentarfeltet hvis videoen var nyttig. Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene i beskrivelsen.